Det operasjoner. Mengdeoperasjoner, det trengs for å konstruere nye mengder via eksisterende. Mengdeoperasjonene er nært koblet til de logiske konnektivene, og, eller og ikke. La oss definere det vi kaller en universmengde. Det er den totale mengden vi jobber i, og vi bruker ofte symbolet store omega. Ofte så visualiserer vi det med en firkant, og der vi skriver omega, som er liksom det totale mengden vi jobber med. En kommentar. Omega, det brukes veldig ofte, altså universmengde, brukes veldig ofte i forbindelse med mengder. Definisjon av snitt. A snitt B, det er lik alle x i omega, slik at x er i A og i B. Så det er nært snitt, er nært knyttet til og det symbolet der er og. Og dette er nært knyttet til da snittsymbolet, som er dette symbolet. Vi kan visualisere det ved et Venn-diagram, og snittet mellom A og B, ser vi her, det er overlappen mellom disse to mengdene. Så snitt og overlapp kan vi prøve å huske på. Så eksempel på snitt. Om vi har en mengde A og en mengde B, så er snittet mellom A og B, det er det som er både i A og B. Og det ser vi at 3 og 7 er både i A og B. Derfor så er snittet krøllparentes 3,7, krøllparentes slutt, altså mengden 3 og 7. Det er altså 3 og 7, det er de som overlapper, som er både i A og B. Og Venn-diagrammet, husker vi, det ser slik ut. Definisjon av union. A union B, det er lik mengden av alle x i omega, slik at A er i x er i A, eller A er i B. Altså, eller er det symbolet her, og det er altså nært knyttet til union-symbolet, som er dette symbolet. Så hvis vi nå tar et Venn-diagram i dette tilfellet, så ser vi at union, det representerer den totale mengden for A og B, uansett om de overlapper eller ikke, den totale mengden. La oss se på et eksempel på union. Vi har A og mengden B, og skal regne ut union mellom A og B. Det er altså denne mengden, og hvorfor er det det? Jo, fordi at vi ser at det som er det ene plassen eller andre plassen, eller bare en av dem. Så da blir det alt dette. Vi kan prøve å se på det igjen da, via et Venn-diagram, og da kan det være enklere å forstå at A union B er enten det som er alene i A, eller det som er alene i B, eller det som er i overlappen. Altså det totale. Så bare det i en av dem, så er det nok. Derfor er unionen dette. Så en liten huskeregel helt til slutt i denne sliden her. Union, ja, det ser du at union U der, det ligner på en U, dette symbolet, så da ser vi at det symbolet der er assosiert med union. Og da er det andre symbolet, som var det omvendte versjonen, det var da snitt. Det er bare en huskeregel som vi kan ha, som gjør det lettere for oss. La oss definere komplement. Komplement av A. Det er alle element x i omega, slik at x ikke er i A. Altså ikke. Så da ser vi at med streken over elementet, det er assosiert med ikke, og komplementet, altså den streken over A-en, er da assosiert med ikke. Når vi tegner et Venn-diagram, så ser vi at A not, som vi kan kalle det, det er da det brune området, altså alt som er utenfor A, og som sagt, omega er universmengden, så vi må holde oss innenfor der, så det må vi være innenfor. Det er også et eksempel på komplement. Vi har nå universmengden, alle tall fra 1 til 10, og vi tar da en mengde A, som er 3 og 7. Da er A not, det er da alt bortsett fra 3 og 7. Altså vi tar alt
borte fra 3 og 7, det er da komplementet. Så alt bortsett fra A, det er da alt bortsett fra 3 og 7. Og igjen så ser vi det at et Venn-diagram her er altså det mørkebrune området som tilsvarer A-nått, eller komplementet til A. La oss definere en differens av mengder. A minus B, der A og B er mengder. Det er alle x i A slik at streken, husker på den, slik at x ikke er i B. Altså vi fjerner D i A som overlapper med B. Og da ser vi det her, som er en god illustrasjon, nemlig at A minus B, da tar vi den delen av A som overlapper med B og fjerner. Så det vi står igjen med er det mørkebrune området. La oss ta et eksempel på differens. Da har vi A og mengden B, og vi skal ta differensen A minus B. Så da ser vi at 7, det inngår begge plasser, og derfor så stryker vi 7-eren. Og vi ser også at 3 inngår begge plasser, så da stryker vi 3-eren når vi har A minus B, og vi står igjen med 3 og 9, og derfor så blir A minus B mengden 6 og 9. Altså vi fjerner det i A som overlapper med B, og da ser vi Venn-diagrammet her nå blir det mørkebrune området. Og vi står igjen med i dette tilfellet mengden 6 og 9. Definisjonen av disjunkt. Da ser vi på A og B, og når det er den tomme mengde, da kalles A og B, mengdene A og B, for disjunkte. Venn-diagrammet ser vi her, det har da ingen overlapp, så de er separat fra hverandre, og ingen overlapper. Ingen overlapp mellom A og B. Dette er et veldig viktig begrep, så vi skal bruke mye. Altså ingen overlappede elementer mellom A og B. Så eksempel på disjunkte mengder. A er denne mengden, og B er denne mengden. A og B, da ser vi det at det er en tomme mengde, for det er ingen elementer som både i A og B. Det betyr at de er disjunkte, altså det er ingen overlapp. Altså det er ingen felles elementer for A og B. Så en kommentar. Disjunkt er som sagt et veldig viktig begrep, og vi skal bruke det veldig mye fremover, så det er et begrep dere må prøve å huske på. Så, konklusjon. Mengdeoperasjoner, det trenger vi for å konstruere nye mengder via eksisterende mengder. Og mengdeoperasjoner er nært koblet til de logiske konnektivene og, eller og ikke. Universmengde beregner vi ofte omega, og snittet, det betegner vi A snitt B på den måten, og har følgende Venn-diagram, overlapp. Union, det har da symbolet A union B med følgende Venn-diagram, og komplement A not, eller komplementet til A, med dette Venn-diagrammet. Da ser vi at og er koblet til snitt, eller er da koblet til union, og ikke er koblet til komplement. Vi har også differens mellom to mengder, A minus B, med dette Venn-diagrammet. Vi har disjunkthet mellom A og B, som betyr det at det er ingen overlapp mellom disse to mengdene, ingen felles element. Og disjunkt er et veldig viktig begrep, så husk det, folkens.